Hei alle sammen, i dag skal vi lære å tegne et lite lam. Hvis videoen går litt for fort, så har dere lov til å trykke på pause. Og slik kan man jobbe steg for steg. Da er vi ferdig å tegne, så nå kan du trykke på pauseknappen hvis du har lyst til å herme etter mine farger. Har du lyst til å bruke dine egne farger, så er det helt greit. Her er det kun din fantasi som bestemmer hvordan din tegning skal se ut til slutt. Ha det bra alle kunstnerknopper, så ses vi i neste video.